Jeg ønsker å skape pasientens og brukerens helse- og omsorgstjeneste. Og for å få dette til må vi sørge for mer innflytelse for pasientene og brukerne. Dette gjelder både muligheten til selv å påvirke utformingen og innholdet i de tjenestene en mottar fra helsetjenesten, men det handler også om å finne gode løsninger som ivaretar pasienten og brukeren på en god og verdig måte. Det er et viktig prinsipp at tjenestetilbudet så langt som mulig tar hensyn til den enkelte spesielle behov og ønsker. I paragraf 3-1 i pasient- og brukerrettighetsloven slår en fast at tjenestetilbudet så langt som mulig skal utformes i samarbeid med pasienten og brukeren. Det er derfor viktig at kommunen anstrenger seg for å finne individuelt tilpassede løsninger. Gjennom reformen Leve hele livet har regjeringen også satt seg som mål å finne de lokale løsningene og verktøyene som fungerer i praksis og sørger for at de blir tatt i bruk i hele landet. Og vi griper fatt i de områdene der vi ser at det dessverre svikter for ofte. Mat, aktivitet, fellesskap, helsehjelp og sammenhengende tjenester. Leve hele livet er en reform som vi blir til i samarbeid med de som trenger tjenesten, med de som yter tjenesten og de som er ansvarlige for tjenesten. Vi har erkjent at vi ikke kan viske ut kvalitetsforskjeller og legge planer på et skrivebord i hovedstaden. Derfor skal vi ut i landet og lytte til brukere, pårørende og ansatte som vet hvor skoen trykker. I løpet av våren og høsten arrangerer vi dialogmøter ulike steder i landet, hvor vi får innspill til hva som er de beste løsningene. Sammen med oppsummering av ny kunnskap og forskning skal dette danne grunnlaget for en stortingsmelding som planlegges å legges frem våren 2018. I meldingen skal vi gi en oversikt over de tiltakene som er igangsatt, og fremme forslag til nye tiltak og virkemidler i dette reformarbeidet. Og reformen skal iverksettes nasjonalt fra 2019. President, i likhet med forslagstillingene er regjeringen opptatt av kvalitet og valgfrihet i helse- og omsorgstjenesten. Gode, effektive og trygge tjenester krever god kompetanse på riktig nivå, på riktig sted og til riktig tid. God kompetanse er også en forutsetning for gode faglige skjønn som forslagstillerne etterlyser. Vi har derfor lagt frem en plan for rekruttering, kompetanse og fagutvikling i de kommunale helse- og omsorgstjenestene. Kompetanseløft 2020. Planen har som formål å bidra til en faglig sterk tjeneste og sikre tjenestene tilstrekkelig og kompetent bemanning. Jeg mener det er viktig å gi de tiltak som nå er satt i gang, eller allerede i ferd med å iverksettes, tid til å virke, før en eventuelt innfører nasjonale forsøks- eller støttesordninger som forslagstillerne viser til. Jeg vil også minne om at vi nå er ferdig med å utvikle en trygghetsstandard som alle sykehjem kan bruke for å sikre god praksis. Trygghetsstandarden skal blant annet konkretisere hvordan sykehjem kan sikre god ledelse, organisering og profesjonell praksis, herunder også bemanning. Det å sikre god nok bemanning er viktig for å ha en god og trygg tjeneste. Vi åpner da opp for replikkeskiftet. Første replikant er representanten Tove Karoline Knudsen. Knudsen, vær så god. Takk, president. Valgfrihet er jo viktig i tillitsreformen. Valgfrihet er også et tema i diskusjonen rundt kommuneproposisjonen. I den debatten der antyder representanten Helgerud, som er partifelle av statsråden, at enten som valgfrihet dreier seg om valg mellom privat og offentlig, heller så er det vel egentlig ikke noen reelle valg hvis ikke det er noe som Arbeiderpartiet finner ut skal være valgmuligheten. Men valg av privat leverandør i fritt brukervalg gir jo ikke rett til å velge person som skal komme hjem til deg. Ikke rett til å bestemme når du skal stå opp eller legge deg. Og det gir jo slett ikke rett til å velge på nytt en ny leverandør hvis du finner ut at du har valgt feil. Så mitt spørsmål er til statsråden. Er han enig i at sånn som tillitsreformen her er beskreven, så gir den bedre reelle valgmuligheter enn bare det fritt brukervalg vi har sett nå i noen år? Statsråd Høie. President, jeg er ikke enig i den beskrivelsen som representanten gir av fritt brukervalg. Jeg har for eksempel ved flere anledninger vært og møtt brukerne i Tromsø, som Arbeiderpartiet og de rødgrønne partiene vil frata muligheten til å velge. De beskriver nettopp betydningen av det å kunne for det første kunne velge et alternativ, men også det at det alternativet som de der velger, de har gitt en helt annen oppfølging, mye mer stabil bemanning, mye mer en-til-en forhold. Også er det viktig i seg selv. Men det å kunne velge vekk
er også en verdi for brukerne. I et system der det kun er det offentlige som har muligheten til å tilby disse tjenestene, så har han ofte en klagerett. I et system med en valgmulighet, så har han også en bytterett. Og jeg er ikke i tvil om hvor den enkeltes rettighet står sterkest, det er når han har en bytterett og ikke bare en klagerett. Representanten Knudsen til ny replikk. Ja, dette er ganske oppsiktsvekkende, fordi at i fritt brukervalg, slik det var praktisert i Oslo, og slik det er i Tromsø, så har man ikke noe rettighet til å velge om igjen, hvis man finner ut at man har valgt feil. VG hadde jo et stort oppslag nå for valget i 2015, med personer i bydeler i Oslo, som hadde forsøkt å velge på nytt, fordi de var mest fornøyd med den private leverandøren, og det var ikke mulig. Vil statsråden si at det ligger implisitt i avtalen om fritt brukervalg, at du kan få velge på nytt, og kan ligge det implisitt at du kan velge person som skal komme hjem til deg? Statsråd Høie. President, representanten vet jo utmerket godt at de ulike ordningene innenfor fritt brukervalg er noe som kommunene selv bestemmer. Jeg regner jo med også at de ulike ordningene innenfor det som er Arbeiderpartiet sitt alternativ åpenbart tillitsreform vil også være noe som kommunene selv råder over og finner ulike løsninger på. Men det er nå lagt en god veileder for kommunene til å kunne innføre fritt brukervalg, og det er helt åpenbart at i en fritt brukervalg så skal du kunne velge flere ganger, ikke bare en gang.